tilbake til YouTube-kanalen min. Det lenge siden vi har laget video nå. I dag har vi forflyttet oss hjem i kjøkkenet mitt. Og jeg har med meg Nore. Vi skal vise hvordan du kan lage en intrikat femflette. Den intrikate femfletten den laget med 5 deler hår. Og nå har jeg laget et skill her, fordi at jeg vil lage en liten flette som ligger her under. Jeg skal ikke bruke alt håret, men det var for å få det som på midten. Og da velger jeg å lage en liten fiskebeinsflette. Kan du lage en vanlig treflette hvis du ikke har så god tid? Jeg synes det så lekkert med fiskebein, så jeg har valgt det. Deler håret i 2, tar de ytterste delene, liten del av den ytterste, og legger den over på den andre siden. Så skal du bare flette den sånn, helt ut, og sette på en liten strikk. Når du ferdig med den fiskebeinsfletten, så slipper du ned resten av håret. Deler håret i 4, feste opp den fiskebeinsfletten. For første runden vi skal gjøre på den intrikate femfletten, det handler om å legge delene på riktig plass. Den delen som ligger ytterst til venstre, legges over den ved siden av. Så legges delen som ligger ytterst til høyre, over den igjen. Så det ser ut som en sånn kryss. Når vi har gjort det, så slipper vi ned fiskebeinsfletten, og så skal den ligge i midten igjen. Sånn. Da begynner vi med del nummer 1 her borte. Den skal nå gå under den ved siden av, og over fiskebeinsfletten. Så skal den på andre siden gjøre det samme. Del 4 skal under del 3, og over den ved siden av. Da ser du det at fiskebeinsfletten nå kommet bort hit. Den har forflyttet seg. Så nå skal du flytte den tilbake igjen, sånn at den hele tiden ligger i midten. Så tar du den bak, og så flytter du den dit. Så den ligger i midten igjen. Det som med en intrikate femflette at vi fletter 2 runder forskjellig. Så det vi nå skal gjøre, for første omgangen så gikk vi under, nå skal vi gå over. Da tar du den ytterste delen over den ved siden av, under fiskebeinsfletten, og så det samme fra andre siden. Over og under den ved siden av. Igjen fiskebeinsfletten kommet på siden. Da legger vi den inn i midten. Nå har vi kommet en hel runde, og vi klar for å begynne på nytt igjen fra starten. Ytterste delen går under den ved siden av, over fiskebeinsfletten. Den ytterste delen fra andre siden går under den ved siden av, og over det neste. Fiskebeinsfletten tilbake på plass, så skal vi ta over. Ytterste går over og under, og så går den over og under igjen. Fiskebeinsfletten tilbake på plass. Den heter jo intrikat femflette, den kan virke vanskelig å få til å begynne med, å få fatt på. Men jeg kan love deg at når du får den til, så det en kjempefin flette. Jeg har laget den med perler, jeg har laget den med sølvband, jeg har laget den med silkeband. Den veldig fin. Du kan, i stedet for å bruke fletta i midten, så kan du putte det du måtte ønske, og som passer til klærne dine, inn i fletta. Det du ser nå det at den fiskebeinsfletta den vil bli kortere enn resten av håret. Hadde jeg hatt et annet band eller noe, så hadde det vel ikke vært like langt. Vi må slutte litt tidligere, men det gjør ingenting. Nå skal vi vise det som så fint med den fletta her. Det jo det at den ligger på en måte i 2 lag. Så du tar det underste laget, så drar du i begge sider. Ser du at den underste delen kommer ut, mens den over ligger helt uberørt. Dette fordi at vi har flettet an hver gang under og over. Du får en sånn effekt av at det 2 fletter som ligger på hverandre. Da var vi ferdig med den intrikate femfletten. Intrikat, han virker litt vanskelig, og han litt vanskelig å få tak på, men gi det et forsøk. Jeg kan love deg at du kommer til å like han. Da sier Nora og meg takk for oss. På gjensyn. Ha det bra.